engelsk, fordi de har mange som kan ikke, tom kan ikke snakke norsk, så de har bedre å snakke litt på engelsk. At alle kan forstå, ikke sant? Hvor mange av dere var her i fjor, da vi hadde samme oppsett? Dere vet hva som har skjedd, ikke sant? Det var en evig historie her på Plura. Så i kveld skal vi ha det gøy sammen. Men dere skal ikke bare sitte og se på meg, mens jeg synger, men dere skal være med. Ok? Dere skal danse! Dere skal kusse oss og ha det gøy. Ja! Let's go!